Filmjunkene presenterer Ja vel, jeg er Alex, og velkommen til Videominne. Dette er showet der enten jeg eller Ivar tar for oss et nostalgisk videominne fra VHS-ens eller DVD-ens gullalder. Og dagens film er ingen ringere enn Motorsagmassakren. Det er rart med det. Jeg tror det er svært få som kan si at de ikke har hørt om Motorsagmassakren. Og sånn var det også da jeg var liten. Altså, filmen var beryktet for å være forbudt i Norge, og som med all kunst som er forbudt, så blir det jo bare enda mer spennende. Titelen i seg selv satte jo også bilder i hodet om hvordan han kunne være. Det gikk mange rykter om filmen. Folk i skolegården som tilsynelatende hadde sett den. En kompis av meg hadde blant annet en fargerik beskrivelse. Ifølge han så hadde Leatherface hockeymaske og en spinnsag på armen. Og mot slutten av filmen så klonet han seg selv, sånn at det ble mange små Leatherfacer som løp rundt og slakta folk. Shit, om den filmen finnes, så si ifra. For alt jeg vet så kan han jo ha sett en indonesisk motorsagmassaker i Poff. Eller det kan være han bare løyv. Men det var i hvert fall sånn motorsagmassakeren framstod i popkulturen. En slags fusjon mellom Leatherface og Jason Voorhees fra fredag den 13. filmen. Mannen med motorsag og hockeymaske. Do you want to see my new chainsaw and hockey mask? Oh, sorry. What am I thinking? Mitt første møte med dette popkulturelle bildet av Leatherface var i Tiny Toons Min elleville ferie, der familien til Gomle plukker opp en haiker. Jeg hater en... Dette var liksom blitt det moderne skrekkikonet som hadde overtatt for Frankenstein og Dracula som de popkulturelle monsterfavorittene. Her i Norge var han jo også flittig brukt i diskusjonene rundt videovold, og har også stadig blitt brukt i aviser når hærverk med motorsag har vært inne i bildet. Du fant til og med referanser til filmen i Mot i brøstet. Når jeg kommer ned igjen! Vet dere hva som skjer her da? Nei, men da blir det Motorsagmassakren del 3. Og det er tøft, for de to første har jeg sett. Karl Reverud altså. Litt av en hissigpropp. Men sånn seriøst, i 1993 så fantes det jo allerede en tredje motorsagmassakerfilm, så egentlig så burde jo Karl sagt da blir det Motorsagmassakren del 4! Men det forventet jeg jo ikke at Tore Ryen skulle vite. På 90-tallet kjente jeg bare en person som hadde sett Motorsagmassakren. Det var min kusine, som hadde sett han i en videosjappe på Jæren på 80-tallet. Eierne av sjappa oppbevarte nemlig alle de forbudte filmene under disken, da blant annet Motorsagmassakren. Og siden hun kjente de som eide sjappa, så tok de seg en kveld der de så filmen og flere andre. Men ellers kjente jeg ingen som hadde sett filmen eller var i besittelse av den, så for meg var den lenge en forbudt skatt. Og da skrekkfilminteressen min vokste frem i tenårene, ble jo lysten på å få tak i filmen enda større. På klassetur i Göteborg, 10. klasse 2001. Med lommepenger og battery-energidrikk i hånda, sømfarte jeg og 2 kompiser samtlige videoshopper vi kom over. Jeg kom over filmer som Alice with Alice, The Hills Have Eyes, Driller Killer og House by the Cemetery, men ikke Motorsagmassakren. Selv om jeg visste han skulle eksistere på svensk VHS. Jeg ga egentlig litt opp, og av kjedsomhet så fant vi ut at vi skulle ta trikken i en helt random retning, bare for moro skyld. Så vi endte opp ved sjøen, nede ved enden av byen. Det var liksom her sentrum stoppet opp, og vi fant ut at det kanskje var greit å gå av der for å ikke rote oss alt for mye vekk. Og det var da vi plutselig kom over en sjappe kalt Melody Line. Vi gikk inn, og der i videohylla sto VHS-en ble utgitt av det svenske videoselskapet House of Horror. Dette selskapet var beryktet for å rett og slett kopiere filmene direkte fra andre DVD-selskap. For eksempel i deres utgave av Dario Argentos Deep Red dukker plutselig DVD-menyen fra Anchor Bay opp etter rulletekstene.
Helt sturein business drev de vel ikke akkurat med, men de bidro i det minste til at jeg fikk sett Motorsagmassakren for første gang. Og i velkjent House of Horror-stil så ser denne VHS-en ut til å være tatt direkte fra den amerikanske DVD-en som var ute på den tida. House of Horror, proffe gutter. Første møte med filmen var jævlig bra. Jeg hadde lest meg opp en del om han, så jeg var fullt klar over at han ikke var det blodbadet som ryktene sa. Derimot var han en av de mest realistiske, intense og bizarre skrekkfilmene jeg hadde sett til det. Storyen er velkjent. Sally med broren Franklin og deres venner er på reise i ødemarka. De får motorstopp, søker hjelp hos nærmeste hus, og dessverre tilhører det Leatherface og hans kannibalistiske familie, og ungdommene blir slaktet ned en etter en. Storyen er kanskje klisjéfull, men dette var en av de første til å anvende denne nå velkjente formelen, og filmen er fremdeles effektiv. Skuespillerne fikk mye rom til å improvisere, noe som gjør at de fremstår veldig naturlige, og til tider er det som å se på en dokumentarfilm, selv om enkelte av karakterene er en smule karikerte. Come on, Franklin. It's gonna be a fun trip. Men sånne weirdos finnes jo i virkeligheten nå, så vi lar det gå. Og apropos weirdos, Ed Neal sin rolle i filmen er kanskje den mest karikerte, men han er samtidig veldig troverdig. Han spiller nemlig den helsprø haikeren som ungdommene plukker opp. I thought you was in a hurry. Gunnar Hansens portrettering av Leatherface er ikonisk. Han minner om en autentisk tilbakestående galning, forvirret, redd og sinnet. Som research gikk han på et mentalsykehus for å se hvordan virkelige galninger oppførte seg. Og han besøkte også en grisefarm, og tok mye inspirasjon ut av lydene og bevegelsesmønstre til griser. Dette her og den ikoniske maska av menneskehud skapte en av filmhistoriens mest minneverdige skrekkfigurer. Skutt på 16 mm for knappe $100 000 har filmen en kornete lavbudsjettslook, noe som legger til realismen. Ikke minst er fotoarbeidet av Daniel Pearl overraskende proft og effektivt, og han drar god nytte av dollyskinnene de hadde til rådighet. Tracking-shot av Pam som går opp mot Leatherface-huset var nok til at Steven Spielberg ble imponert, og senere hyret inn Hooper til å lage Poltergeist. Produksjonsdesigner Robert Burns er detaljrikt og ekkelt. Huset til Leatherface ble dressert i roadkills og autentiske menneskeknokler fra India, da de var billigere å bruke enn falske Hollywood-knokler. De hentet mye inspirasjon fra den amerikanske seriemorderen Ed Gein i måten Leatherface bruker masker av menneskehud og hvordan de har dressert huset. The film which you are about to see is an account of the tragedy which befell a group of 5 youths. In particular, Sally Hardesty and her invalid brother Franklin. Takket være den dokumentaraktige bruken av Voice of God i åpningstekstene, er det også mange som har trodd at filmen var basert på en sann historie. Men tilknytningen til virkeligheten stopper altså med Ed Gein. Her i Norge gikk det jo rykter om at filmen var et blodbad uten like. Jeg husker folk mente at mennesker ble drept på ordentlig i filmen, og at det var scener hvor du så de spise hjerner og så videre. Alt det var jo bare bullshit, men filmen er fremdeles veldig brutal rent innholdsmessig. Det er vel den eneste filmen jeg har sett der en karakter får dødskramper. Noe som i grunnen burde skje mye oftere i skrekkfilmer, hvis det er realismen jeg er ute etter. Men sett bort fra sluttsekvensen der Sally løper blødende fra Leatherface og co., viser filmen lite blod og eksplisitt vold. Derimot antyder han mer ved hjelp av lyd og klipping. Ta til eksempel scenen der Franklin blir drept av Leatherface. Vi ser ikke så mye av hva som skjer, men lydene setter bilder i hodet ditt av en sag som skjærer inn i kjøtt. Og bildet av lommelykta som faller på bakken har nok gitt mange illusjonen av at de så armene hans bli sagd av. Tobe Hooper mente egentlig at filmen skulle ha mye sort humor, noen kan se hint av i flere scener. Men han var nok ikke klar over hvor intens det helt kom til å bli når han satte sammen i klippen med lydbildet fra han og Wayne Bell.
Musikken høres ut som om Satan hadde spilt i et perkusjons-jam-band som driver med øving i et slaktehus mens slaktinga pågår. Musikken føles nesten utenomjordisk og umenneskelig, noe som passer perfekt for å beskrive psyken til Leatherface og familien. Jeg tror filmen lenger har vært litt sett ned på innen filmakademia og finfilmkultur generelt. Da filmen ble forbudt og dømt i Kristiansund byrett i 1986, ble det begrunnet med følgende. Historien i filmen er ytterst tynn og banal. Skuespillerprestasjonene er dårlige, og det er lite dialog og samtaler i filmen. Store deler består ikke i annet enn skrik og skrål, synsykletter, motorsagen som ruser, etc. De grove voldsskildringene i filmen inngår i en film blottet for kunstneriske kvaliteter, eller kvaliteter av enhver annen art. Wow, virkelig godt at tidene har forandret seg. Filmen har jo over årene fått sin velfortjente plass i filmhistorien, som en viktig skrekkfilm. Attpåtil har han inspirert flere av dagens norske filmskapere. De av den generasjonen som vokste opp med VHS på 80-tallet. Vi drev og så filmer som første gang jeg så en del av de filmene som har påvirket meg, som type Motorsagmassakren og den slags ting, som vi satt og koset oss med. Rovdyrregissør Patrick Syversen har også stadig uttalt dette som en viktig favorittfilm. Og det at Another World Entertainment Norway ikke bare har fått han ut på Blu-ray, men også nylig relansert han på kino her i Norge, viser at han fremdeles holder stand. Creds til Marius Olsen og Another World for å ha fått det til. Det er mange som mener at en film som Motorsagmassakren ikke bør bli nyoppusset, da han tjener på å ha et litt sånn rufsete uttrykk. Men da så han under relanseringen på kino i 4K, så må jeg si at han overhodet ikke har tatt skade av oppussinga. 4K-overføringer gjør bare at kornene har blitt skarpere, så han ser nesten enda mer gritty og kornet ut enn den blurry VHS-utgaven. Og filmen tjener på det uttrykket. Dette er mer som å se han ferskt fra 16mm filmrullen han ble skutt på, og han har ikke mistet effekten av den grunn. Ved gjensyn la jeg også merke til detaljer jeg aldri hadde sett før. Blant annet så drypper det kjøtt av liket på kirkegården i starten. Bildene av slakt som haikeren viser fram var svarte i VHS-utgaven min, men her ser du faktisk hva han har tatt bilde av. Og hvis du ser på gitarkassa i bilen her, er det nesten så han ser ut som en motorsag. Et mystisk lite frampek, eller ren tilfellighet. Dette var i hvert fall første gang jeg la merke til denne visuelle biten. Blu-rayen fra Another World bruker denne 4K-masteren som utgangspunkt, og har også jævla mye bra ekstramateriale. Blant annet 4 kommentarspor, 2 fullengde dokumentarer og dybdeintervjuer med flere av de involverte. Vel verdt pengene. Men selv om filmen fremdeles holder stand i nyoppusset format, så er jeg glad jeg fikk sett den for første gang på VHS, og attpåtil fikk oppleve den jakten på filmen, og gleden av å finne den, for han var komplett umulig for meg å spore på den tida. Ja, en litt sånn skattejaktfølelse som har forsvunnet over tid, når med internett er alt et tastetrykk unna. Og filmen ble jo gitt ut på norsk DVD fra Star Media Entertainment, bare et halvår etter jeg hadde funnet den svenske VHS-en. Så det var en skattejakt som kom i siste liten, for å si det sånn. Og det her er vel kanskje også den filmen jeg har flest utgaver av. Som dere ser her, 3 VHS-er, 3 DVD-er og 2 Blu-ray-utgaver. 8 totalt. Og til slutt må vi nesten sammenligne VHS med Blu-ray. Og som dere ser her, Oil storage units continue to burn out of control at the huge Texaco refinery near the Texas-Louisiana border. 3 storage units exploded into flames during the night, killing at least 3 workers and injuring a dozen more. Firefighting units from 3 Texas cities continue. VHS, stygt og jævlig, akkurat som vi liker det. Det var det for denne episoden av videoen mine. Klikk i linken under her for å kjøpe den nye Blu-rayen fra Another World Entertainment, og klikk der for å abonnere på kanalen. Og inntil videre, jeg er Alex, og vi ses i VHS-shoppa. Houston police are puzzled over an outbreak of violence apparently touched off by a suicide. A young man, reportedly angered by a local television blackout of a sports event, jumped from the 10th story window of his apartment. A second man